Hei, da skal vi begynne på et nytt kapittel, nemlig økonomi. Og det første vi skal lære om i økonomikapitlet, det er merverdiavgift. Og formålet med denne leksjonen her er at dere skal kunne regne litt med merverdiavgift. Når vi kjøper en vare i en butikk, så er det sånn at vi må nesten alltid betale en avgift til staten, og denne avgiften kalles for merverdiavgift. Det forkortes MVA, og vi sier også ofte at det heter moms, det sier vi på folkemunne. Nå har prosentsatsene endret seg litt, men de prosentsatsene som boka vår bruker, de er fra 2008. Og de er slik at hvis vi kjøper tjenester innenfor persontransport, eller hvis vi kjøper kinobilletter, så må vi betale 8% i moms. Hvis vi kjøper matvarer, så må vi betale 14%, og hvis vi kjøper andre varer og tjenester, så må vi betale 25%. Og når vi skal regne med dette her, så blir det helt vanlig prosentregning egentlig. Momsen, den er prosentfaktoren gange prisen på varen uten merverdiavgift. Ganske enkelt og greit, egentlig. Jeg har satt opp en liten oversikt til dere over prosentfaktorene og vekstfaktorene som vi bruker når vi regner med momsen. Som dere ser her, persontransport, kinobilletter, prosentfaktor 0,08, vekstfaktor 1,08, og så videre. Vi har et par formler til som vi kan bruke når vi regner med moms. Hvis den prisen vi har er uten moms, og så skal vi finne prisen med moms, så kan vi regne sånn som denne formelen her viser. Vi tar prisen uten moms, gange med vekstfaktoren for den momsen vi må bruke, og da får vi prisen med moms. Men hvis vi skal regne motsatt, hvis vi har prisen med moms, og skal finne prisen uten, da må vi dele på vekstfaktoren i stedet, sånn som dere ser her. Jeg skal vise det her med noen eksempler, sånn at det kanskje blir litt klarere. I det første eksempelet her, så har vi en klesbutikk som kjøper inn klær for 2000 kroner. Og denne prisen, den er uten, enda sier vi også eksklusive moms, eller merverdiavgift. Og det første vi skal gjøre, det er å finne merverdiavgiften. Så da må vi da, som vi så i sted, for å finne merverdiavgiften, så må vi ta prisen på klærne og gange med prosentfaktoren til, den riktige prosentfaktoren. I dette tilfellet her så er det snakk om andre varer og tjenester, så da er prosenten 25% og prosentfaktoren er 0,25. Så da blir det, var ikke helt riktig, da blir det prisen på varen 2000 kroner gange med prosentfaktoren. Da får vi at den momsen som må betales er 500 kroner. Så jeg kanskje fører på kroner her også, så ser det litt bedre ut. Ja. Og så skal vi finne da prisen på klærne inklusive momsen. Da må vi jo legge på den momsen vi akkurat har regnet ut da. 2000 kroner pluss de 500 kronene i moms. 2500 kroner. Det vil altså si at hvis vi skal kjøpe disse klærne i butikken, så må vi betale 2500 kroner. Fordi staten skal ha 500. Vi skal se på et eksempel til. Per, han kjørte taxi hjem fra jobben dag, og han måtte betale 120 kroner for den taxituren, og den prisen var eksklusiv eller uten moms. Skal vi finne ut hvor mye taxituren kostet inklusive moms?
Vi kan gjøre det sånn som vi gjorde I stad. Vi kan gange med prosentfaktoren og legge på. Men vi kan også gjøre det I en regneoperasjon ved å bruke vekstfaktor. Dette jo repetisjon av prosentregning da. Så hvis vi tar de 120 kronene som turen koster, gange med vekstfaktoren for persontransport, så blir svaret at denne taxituren kostet 129 kroner. 129 kroner og 60 øre. Ikke verre enn som så. Det siste eksempelet vi skal se på, det har vi her. Mona og Kari gikk på kino en lørdagskveld og betalte 190 kroner til sammen for kinobillettene. Da, når de kjøpte billettene på kinoen, så blir det inkludert momsen. Men så kan vi spørre oss hvor mye kostet billettene uten moms, utenom den avgiften som staten skal ha. Og da så vi tidligere at vi må, for å finne ut det, så må vi dele på vekstfaktoren. Her har vi kino. Da blir prosenten for kinobilletter, momsprosenten for kinobilletter, det 8%. Så da blir vekstfaktoren 1,08. Og da må vi gjøre sånn som det her. 190 kroner. Dette var oppgave A forresten, det kan vi jo få med oss. 190 kroner. Kjære vene, nå blir det bare tull her. Ja, ja. Jeg tar bort det, så skriver jeg sånn I stedet. 190 kroner deler på 1,08, som vekstfaktoren. Da får vi at prisen på disse kinobillettene uten moms 175 kroner og 93 øre. Da sier vi at det 176 kroner, tenker jeg. Og så var spørsmålet, hvor mye utgjør momsen? Altså, hvor stort det beløpet som staten skal ha av disse 190 kronene? Det finner vi da ved å ta 190 kroner, og så trekke fra prisen uten merverdiavgift, 176 kroner. Og da får vi at momsen som staten skal ha, det 14 kroner I det tilfellet her.